Sponsorer, spillere, lagledere og publikum, hjertelig velkommen til hjemmekamp her på Hjemmeby stadion. Dagens motstander Årdal, som stiller med følgende lag. Thank you.
Come on.
Sorry. Oh,
Pølselotteriet. Sponsor er Rema 1000 i Enaki. Kom bak!
Gå! Hei! Hei! Ja! Hei, hei, hei! Jenakke gjør sitt fjerde bytte. Ut går nummer 14, Emil Olsen Alfredsen. Og inn kommer nummer 67, Bendik Svensbråten. Nummer 5, Marcin Bussin. Kom inn. Eller vårt spørsmål. Ja, jeg må jo ha det.
Det var ganske kaldt. Varsågod, Toto. Synes det litt skrevet. Ikke lenger ned! Gratulerer! Kort till...